Ja, da skal vi se litt på tegn, røropplegg og elektro, eller oljeplattform, eller hva det måtte være. Da bruker vi 3D Polyline, 3D Fillet og Sweep. Det er veldig gode verktøy til det. Her får jeg full kontroll over den 3D Polylinen. Tegner nå i 3D. Og vi ser at jeg kan trekke den bortover. Nede på den inspektorbaren så kunne jeg også skrevet inn helt nødvendige, helt riktige linjer. Men her sånn så kan du tenke deg at jeg skal tegne litt innimellom stendere og spikerslag og losalter, så da er det veldig fint også å se det visuelt. Nå skal vi også legge på et 3D-fillet, og vi kan sette den på 30 grader og si at den skal gå langs hele. Så går vi ned og så sviper vi den lille sirkelen der. Den var brukte Use Component Profile, så den kan vi stille radien på. Skal vi sette den til 10? Da så vi, den gikk ned til 10. Vi kan også videre ta i noden her, og så kan vi løfte de opp og skyve de fram og tilbake, så kan vi se at det her får vi egentlig helt veldig fin kontroll på. Man skal øve litt på det, men for de som bruker det daglig, de vil bli eksperter på det her. Nå prøvde jeg en radius på 50, og det gikk ikke fordi at det ble større. Men jeg klarer vel kanskje 30. Ja, det gikk. Siden de andre filletene også var på 30 da. Her ser vi at vi har fått på et fullstendig røropplegg veldig fort på den måten her. Og vi kan jo da løfte opp i de sånn som du ser. Da følger jeg jo etter da. Vel, skal vi ta og så prøve og så se hvordan det ville gått hvis vi bruker to sirkler. Da har vi rettet radien til 10, og så bare tar vi en kopi bort der. Kan vi ta og merke begge to og snappe til linja, så ligger de sentrisk, og så tar vi en ny sweep. Og vi bruker Use Component Profile. Trykker først Use Component Profile, trykker først på den ene og så på linja. Kan vi gjøre det med den andre også? Og da kan vi se at det kom opp sånn. Ja, jeg må bare ned på flagget for å gjøre den ferdig. Og det her er egentlig ganske rått at vi kan gjøre det på den måten. Her ser vi at det følger helt riktig bortover. Vi kan skru av den, så ser vi det klart og tydelig her. Her følger det ned langs kantene. Jeg satte på den linja igjen. Skal vi se. Vi kan bytte over til en annen farge. Blå så litt finere ut. Bare holde på litt sånn. Så kan vi ta oss og vise at vi kan fortsatt bruke bøyeverktøyet her også, bendverktøyet, og vi kan stille vinkelen både opp og ned, og vi kan stille radiusen på vinkelen, og vi kan ja, bare vise at vi også kan stille azimutvinkelen som dreier også. Jeg ser det kommer nesten litt bak den teksten. Det var ikke meningen, men det her får du egentlig veldig fin kontroll over. Nå skal vi ta og så sette et rør innpå der sånn. Da brukte jeg bare Assembly by Face Facet og snappa til. Ja, jeg tror jeg bomma litt. Jeg traff kanskje linja. Jeg tar den oppå der i stedet. Og da setter den seg altså vinkelrett på det røret. Vi kan skyve den litt ned i røret sånn, og vi kan gå bort og stille radien. Skal vi bare sette den til 7, så ser vi at den kommer inn i sånn, og så kan vi løfte den litt opp så den ligger sånn.
Så kan vi ta en 3D-add og så slå de sammen. Trykker vi først på den ene og så på den andre, så ble begge blå. Så kan vi ta en sånn fillet langs kanten for å lage en fin avrunding. Prøv med to, vi kan prøve med fire radius, og da så vi at den ble helt riktig inn på der. Ja, skal vi ta igjen, ta oss og bøye den også. Bøye bare et eller annet bortover sånn. Ja. I rette vinkelen til 3. Og så trykte jeg på OK bak den lappen der nå. Ja, skal vi se. Skal vi ta og så skjelle ut, hole ut alt sammen med en diameter på for eksempel 3. Ja, nå husker jeg ikke hvor tjukk den var, den stanga der, eller sylinderen, den var 7, så retter den til 8. Så går vi igjen opp, og så finner vi en skjell. Vi setter på minus 2, og så trykker vi på de endene som vi vil at den skal åpne, og så går vi ned på flagget. Og da holer han ut hele den blå ledningen. Det ser du, det er sånn. Det blir et langt sugerør med en sånn ekstra liten sånn sugesnorkel på der sånn. Nå kan jeg ta en skjære gjennom alt sammen, og så kan du fjerne den delen, og da ser vi egentlig hvor fint den har skjært gjennom alt sammen. Skal vi se, vi kan også gå inn på selve den sleisen, og så kan vi ta oss og flytte på sleisen. Så hvis jeg tar oss og løfter opp i sett her nå, så ser vi at den sleisen endrer seg etter hvert som jeg trekker den oppover. Ja. Jeg heiv den sleisen. Det her, det er enkelt, og du får full parametrisk kontroll over det som du gjør. Og bøyde jeg det røret for eksempel ned til med en radius på 20 og kan bare trekke gjennom. Dette er veldig bra verktøy for rørleggere og elektrikere og de som jobber med plattform og planleggere og sånn. Nå skal vi prøve en annen ting. Nå skal vi prøve en pattern langs en kurve. Skal vi se om vi kan sette på noen sånne ringer som holder røret på plass. Det her, det er faktisk første gangen som jeg prøver akkurat det her, så vi bare prøver. Jeg tegner da på noen nye sirkler. De ligger jo da nede på workplanet, og så bare snapper jeg til nederst der, og så tar vi en ut der. Kan jeg gå på en simple extrude? Den finner vi der, kan jeg merke den inders, så kan jeg merke alle sirklene og trekke det opp, så blir det da til en simple extrude. Nå skal jeg finne det der pattern-verktøyet. Vi har jo pattern on curve, og vi har pattern on polyline, vi har sånn sirkulær og kule og cylindrisk pattern, så vi har mange forskjellige typer. Jeg sier at jeg skal ha 14 så nå holder jeg oppover, og jeg får det faktisk kanskje ikke til. Skal vi se, hvis jeg eksploderer den. Nei, den godtar ikke det. Det kan være at jeg bommet litt, så vi legger det på et eget layer, og så prøver vi en gang til. Nei, jeg får den meldingen der at det ikke går. Og det gikk heller ikke med padden. Vi prøver en gang til. Og det gikk ikke. Da prøver vi på en annen måte, og da prøver jeg rett og slett å tegne opp en 3D polyline en gang til. Bare går ned sånn, så får vi liksom et eller annet sånt, og så lukker vi den med close. Så skal vi se om det går der. Da trykker jeg på kilden og på sourcen, og så
først på den som skulle følge, så går jeg ned og sier at det skal 70 stykker som følger langs den. Og det gikk. Da kan jeg ta og så gå opp og si at det skal en fillet på 150 over hele den. Og da ser vi at da ble de stående igjen. Nå tror jeg de fleste skjønner hva jeg skal gjøre, for nå skal jeg tegne på en sirkel som ligger på den ene. Skal vi se, jeg må bare finne workplanet først. Snapper inn der. Jeg kan si den skal være rød og litt tjukk penn. Kan jeg gjøre det tilsvarende på den andre med en blå penn som ligger der. Så går vi på en svip, og den står på, ja, vi tok den, og så tok vi den. Og ser du det? Da fikk vi plutselig fått en sånn fin greie som jeg tenkte på. Man må ta etterjustere litt, fordi jeg følte jo da ikke kurven. Så det var jo litt dumt akkurat det, men da vi kommer såpass langt, så er det veldig mange måter å få fiksa det på, med å så snappe de langs senter. Så hvis man ville ha det overalt, så skulle ikke det være så veldig mye arbeid å få de til å ligge helt riktig rundt hele. Skal vi ta og så merke alt sammen, og så si at de skal ha en krom farge. Krom. Og så kan vi merke de to røra og si at de skal være gull. Så da kan vi ta og så bare legge ned i en fin posisjon. Jeg skal se, det her fjerner vi først. Vi hiver de inn på layer 1. Og så går vi og flytter om litt på skjermen her, og så kan vi se hva vi fikk her. Det var også noen som jeg ikke så i stad. Så vi lar det bare ligge sånn. Og så kan vi sette den ned i en fin posisjon sånn, og så kan vi skyve det her litt til siden, lukke litt, og så setter vi på en renderering. Den gikk helt fint. Det var litt stygt opp igjen, så vi viser det området som var pent da. Ja, er ikke det her bra? Det er et nyttig verktøy. Så skal vi helt til slutt bare se litt grann på Tube Bend. Det er for hvis man skal bare tegne opp noe veldig raskt, så kan man starte med en sylinder og bare bøye. Trykke opp og gå oppover sånn. Går vi ut der og finish. Kan vi gå på en sånn quick pull og så trykke ut, og så fortsetter vi å bøye. Vi hadde akkurat et kurs bort i Riga. Vi skal ha et nytt kurs i Riga som vi håper kunne bli helt i slutten av november. Så da er du hjertelig velkommen til å melde deg på der. Vi vil også prøve oss å få til en del kursvirksomhet for NAV-kontor rundt omkring i Norge. Og vi kjører også kurs i Langsund hele tiden. Så det er bare å kontakte oss og si at du ønsker et sånt kurs, og da er det lettere for oss også å vite når vi kan få til de forskjellige kursene. Da vil jeg si takk for at du så på den filmen her, og så kan du jo, skal vi se, skal bare vise helt til slutt da, så assembler vi den, så ser du at den også får på mål på sånn. Og da kan vi avslutte med det.